Da tar vi oppover. Den er nå blitt 30 meter. I den støren størte oppover, yes, så størte oppover bakken hit til 30 meter. Vi er på den første bakken. Vi øker den hele tiden. Får vi høyden? Nå har vi registrert den, så nå regner vi ut den. Den nye høyden er 130, så nå blir den satt til 130 meter. Vi går opp hit. 140, det går bra. Den er 140, stigningen er 10 meter, som er lik 10. Det går bra, vi går inn hit, den er positiv. Samlet oppover er nå litt 40 meter. Oppover bakken er 40 meter, og den er større enn 30, så den største oppover bakken til nå er 40 meter. Vi har egentlig altså gått 40 meter opp. Forrige høyde er nå like 140. Vi leser 120. Opps. Stigningen er nå lik minus 20 meter. Er oppsen større enn 0? Altså oppstigningen 20 er større enn 10. Er stigningen større enn 0? Nei. Hva gjør vi nå? Vi nullstiller oppover. Oppover nå lik 0. Klar for å måle nye oppoverbakker som vi skal møte en gang i fremtiden. Størst oppover bevart, det er 40 meter. Til nå var størst oppoverbakke. Samlet nedover er nå lik 20 meter. Den var 20, den var 0. Vi har registrert en nedoverbakke på 20 meter. Og den er større enn størst nedover, så størst nedoverbakke hittil er 20 meter. Forrige høyde er nå lik 120. Gå opp igjen. Ny høyde på 110. Vi går nedover fortsatt. Stigningen er minus 10 meter. Er den større eller lik 10? Absolutt verdien? Yes. Positiv? Nei. Negativ? Den setter vi til 0 igjen. Unødvendig, for den er allerede 0, men vi gjør det hver gang sikkert skyld. Samlet nedover over 20 meter pluss 10 er 30. Så samlet nedover, vi går 30 meter nedover, det er greit. Største nedoverbakke til nå er 30 meter. Den er større enn den forrige, så vi husker de 30 meter nedover. Forrige høyde er 110. Vi går opp hit, leser vel 1900 var det nå, ja. Stigning er minus 10. Positiv verdi, større enn 10, er ned hit, samlet nedover, legger til disse 10 meterne, og nå er vi kommet 40 meter nedover. Største nedoverbakke er også 40 meter. Så leser vi en ny verdi. Det er 100 igjen. Var det? Ja. Stigning er 0. Større enn 10? Nei. Leser enda ny høyde, nå er det 90 meter. Den er mindre enn den minste vi har, så vi registrerer den. Stigningen er minus 10, det er nedoverbakke. Og så vi har flata ut på veien ned. Gått litt flatt på 100 meter, men fortsetter ned igjen. Vi regner det her som en kontinuerlig nedoverbakke, akkurat som vi regnet det der som kontinuerlig oppoverbakke. Så samlet nedover var 40, nå er samlet nedover 50. Største nedoverbakken til nå er 50 meter. Der, den er 50, vi husker den. Forrige høyde, 90 meter. Nå leser vi 90 på nytt igjen. Vi flater ut, da skjer det ingenting her, fordi at det er for liten forskjell. Så er vi på vei opp igjen på 110. Stigningen er pluss 20 meter. Her. Nå setter vi nedover til 0. Klar for å måle nye nedbakker, men vi husker jo størst nedover her på 50 meter. Legger til stigningen på samlet oppover. Vi har til sammen nå gått 60 meter opp. Oppoverbakken er 0. Det stemmer, for vi begynner på en ny oppoverbakke. 20 meter. Størst oppover til nå
40 meter, så den blir ikke gjort noe med. Tar vi denne her før vi gir oss, 130 meter. Stigningen er 20. Samlet oppå legger vi til. Oppå bakken er nå blitt 40 meter, og er 40 større enn 40. Nei, lik. Her får vi en ny høyde, 150. Vi har gått opp 10 meter, så vidt jeg forstod. 10 meter her, 20 meter. Vi legger den til her. Oppover er nå blitt 60, og det er større enn den største oppoverbakken etter nå, så vi har en ny maks oppoverbakke på 60 meter. Og så leser vi 160. Og oppover er nå blitt 70, og det er større enn 60, så største oppoverbakke 70, så vi registrerer den hele tiden. Og nå er vi kommet til 180 meter. Det, så høyt har ikke vært før, så vi setter makshøyden. Stigningen er 20 meter, positiv. Samlet oppover er nå blitt 90, og det er større enn den største vi har, så vi fikser den. Og så nå begynner vi snart å komme til 190. Ny makshøyde. Ikke akkurat så imponerende høyde da, men går den oppover. 10 meter stigning. Samlet oppover er nå blitt 100 meter. Den største oppoverbakken vi har møtt til nå. Og da leser vi 200 meter. Ny makshøyde. Den koden her blir bare kjørt en eneste gang, helt i starten, første linje vi leser. Stigning er 10 meter til. Oppover er blitt 110, og det er den største oppoverbakken til nå. Kanskje også den største totalt, det får vi se. 190 var ikke det samme høyde vi hadde i sted. Stigningen er i hvert fall lik minus 10. Vi er på vei ned igjen, vi er oppe i 200 meter. Hva skjer da? Den er mindre enn 0. Oppover settes lik 0. Men vi husker jo størst oppover at nå er 110 meter. Så nå begynner vi å telle nedover. Og da har vi fått alle verdiene her. Greit. Da tar vi pause til 17:30. Så må jeg finne på noe å gjøre neste time, så jeg tror vi skal bruke hele tiden på det her. Er det noen spørsmål til det her, eller det vi snakket om neste gang, så tar vi det i neste time.